Men det har antagelig måtte ha gått noe nylig ras. Det skjer jo så... Det har jo ikke vunnet å vokse gras her. Så det har måtte ha skjedd nå i vinter, eller? Ja, det er noe jeg tenker på. Ja, det er utrolig svært, ja. Og da, ja, nei, det var ganske mange kvadrat, ja. Ja, du ser jo massene ligger utover her. Ja. Men hva er det for noe fenomen som har skjedd da? Det kan ikke være et sånn stor ras, eller? Det kan gå til å se hvor det kommer fra. Ja, ja. Nei, men det kan jo være at det har vært brudd på noen ledning og anledning, men den må bare også være. For det her er jo skikkelig... Det er jo ikke vann og grive igjen, da. Det er jo voldsomt. Det må være noe som har skjedd oppå flatene her, ja. Men du, verden kan man kubikk med vann. Ja, det er vatten da, for hvis du ser nedover igjen ifra nå, så ser du for det har lagt igjen masse nedover. Ja, ja, ja. Så det blir jo 30-40 meter bredt på det bredeste nede der. Enn på andre siden, der også er det noe rart, ikke da? Det er ikke litt grønt. Her også har det ringet veldig mye vatten, det er nesten så det måtte ha vært i en elv. Mye av større området. Ja. Ser ut som en badestrand. Ja, men det har boklet seg heller. Ja, det her hadde vært krefter altså. Og du ser alt det grønne. Jeg forsvinner, det er bare trestammer som står igjen. Ja, alt det grønne ligger under grusen. Og kan vi anta at det har gått et ras ut i det? Ja, men det er så mye sand. Det er rart at skulle jeg ha fyrt utover så mye sand. Det er jo et svært sandtak, eller en sånn sand helt oppå toppen der. Jeg tror det må ha gått ut når det var på det bløteste, så har det gått ut et ras der, og så, ja. Og så var det litt kviklere tida, så har det bare blitt i vatten på. Ja. Hvis du ser på det der, ja, det så det, ja. Da ser du leire. Ja, og den har vært langt oppe i treet. Nei, det er bare... Men her er ren leire, altså. Og leirmassene har klinet seg rundt leggen på trea. Se her. Ja, utrolig område, ja. Ja. Nå har vi ikke sagt hvor vi står hen, da. Nei. Men det er så lenge GPS-kornet opp. Ja. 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 Nei, det her var et merkelig fenomen. Ja. Og så er det på begge sidene, så ser du at det er grønt og ellers, så det har måttet være nylig, ja. Ja, det kan ikke se sånn ut. Ja.
Ja, vi må vel hit neste år og se om det har blitt grønt. Og så samtidig ta noe vedlikehold.